mamma. Skal vi sjekke brannbilene? Ta en titt på brannbilene. Ja. Så vi legger klærne våre på bilen, det som er vår posisjon den dagen. Alt må være måte der du ønsker å ha det, sånn at du er klar når det skjer. Så kan du bare hive av deg støvlene og hoppe i buksa på med den. Nei, den første bilen ut av porten hvis alarmen går, det er 30 sekunder. Så da skal vi være ut av porten. Når alarmen går, så er det bare å slippe det du har i hendene og spole til den bilen som er din. Enten om du er i en bil eller om du er i bygget her, så er det om å gjøre å komme raskest mulig til bilen. Og bare kjøre ut på meldingen som på en måte du får servert. Du blir veldig fokusert på å komme deg ut i bilen. Du prøver å få hørt på meldingen mens du kler deg og gjør deg klar. Du får satt deg i bilen. Du hører at Øyvind er ute. Det gjør at du senker skuldrene litt. Så må du begynne å fokusere på kjøringen, for det er ikke bare å kjøre disse bilene her. Så begynner Øyvind å hente informasjon om vind og masse relative ting. Og så blir det da en oppkjøring etter hans ønske. Og da så må du bruke nøtta litt. Da. Brann 1, brann 1. Brann 1 mot oss. Tårnet, brann 3 posisjon. Brann 3 mot oss. Vi driver jo brann og redning da, først og fremst. Security, sikkerhet. Men det kommer jo opp så mye annet i løpet av en dag. Vi driver jo med vedlikehold av ting. Kontroller. Da kan du koble på miljøvegneren, så kjører vi ned på stein 1 og så rydder opp der. Vi har beredskap i mange felt, og vi har også miljøberedskap. Så vi vekter jo det å sikre at ikke vi ikke får utslipp til natur. Her får jeg en melding om at en tankbil som har søla litt. Det er ikke sikkert det var tankbilen, men han oppdaget det i hvert fall. Og da klemmer vi til på det. Vi har dedikert utstyr, henger, spenner på den på bilen og kjører ned 3 mann. Nå har vi fått melding fra han som driver og fyller eller tanker flyet. Dette er bare noen dråper. Han hadde selv gjort den første innsatsen med å legge på absorberende pulver. Kjenner dere på lukten, gutter? Her er det paraffin. Så her, ja. Det var jo litt, og så er det akkurat ved overvanns. Den er heldigvis den der tett, da. Vi har omfattende overvåking av vassdraget våre, og vi setter jo alt i sammenheng. Og miljøet er viktig for lufthavna, at vi varetar det. Nei, det kan vel ikke være, men kanskje 1-2 liter, men det drar seg ut og blir veldig synlig. Det begynner å bli ganske mye vann her, så jeg tror vi tar opp før det blir noe særlig våt der, ja. Du må ikke stresse en sånn jobb, for vi har utrolig mye vi skal prioritere i. Greia er at man må kunne bytte fokus fort og prioritere. Hele tiden ha en sånn runde på prioritering for seg selv. For det er alltid mer å gjøre enn man rekker. Øyvind, er du på radio? Vi står jo og rydder opp litt fuelsøl ned på Tarmac, og så hører vi meldingen. De hadde sagt de hadde et mindre teknisk problem. De sa ikke noe annet. Men de lander om 4 minutter. De ville ikke nødvendigvis ha oss ut av porten, men han lurte om vi kunne bare sitte i bilen klare. Da. Her snakker vi første pri. Dette er menneskeliv, og da slipper vi det forrige prosjektet og går i økt beredskap og brann og redning. Nei, men det er mottatt. Da innfører jeg herved økt beredskap. Økt beredskap holder på vakta. Full påledning. Vi bare lar det stå. Jeg er på vei ut i bilen. Kobla hengeren. Vi bytter et gir, da, kan du si. Fra å gå der nede til å kose oss til at vi skal... Vi fikk en melding om 4 minutter, og da vet vi at vi har litt dårlig tid på å komme oss opp. Nå fikk vi en økt beredskap. Fly som kommer inn med et mindre teknisk problem. Da bytta vi fra driftsoppgaver til beredskap, brann og redning. Gjør oss klare for å motta fly som lander om 3 minutter. Vi har innøvde rutiner, og det gjør oss trygge. Og når jeg i tillegg har kjempeflotte gutter, som jeg vet at jeg kan stole 110% på, det gjør meg trygg da, i jobben min. Tårnet, lenge er det til landing på sola? Ja, 2,5 minutter. Takk for det. Skal vi kjøre ut, eller? Tårnet bare på minkene, men vi kan dra ved. Ja, vi kjører ut. Ikke blålys. Dere setter dere på utsida av porten. Et mindre teknisk problem. Det er et lite varsel fra kaptein. At det kan være en signalfeil på et hjul som ikke har gått i lås eller et eller annet. Så gjør at vi rutinemessig løfter oss til et annet beredskapsnivå. Her ser vi flyet til landet.
Der landet fly. Ser ut som alt er normalt. Ja, tårnet fra bil 11 det er mottatt. Tilbake til normal beredskap. For oss som jobber på flyplass, så er ikke dette dramatikk. Dette er jo en del av dagliglivet. Det er så mye, mye sikkerhetssperrer i et system når det gjelder det å fly et fly. Piloten har sine lister, ikke sant? Han møter et eller annet på sin liste, som er et lite avvik, så kan ikke han la være å varsle videre. Da sier han fra til tårnet, og tårnet har samme integriteten til jobben sin, de varsler videre. Så at vi alle vet om et lite problem som har oppstått. Vi kjører heller ut en gang for mye, eller 100 ganger for mye, og for å være klare, enn å kjøre ut en gang for lite. Nei, livet på Torp, det er sammensatt av drift, security og brann og redning. Så der fikk vi en liten forsmak av det også. Alle som har vært så heldige å komme inn i et arbeidsmiljø, når man kjenner at det her sitter, da har man det stort. Da. Og det er ikke gitt. Det er ikke en selvfølge. Så du må jo ofte jobbe hardt med deg selv. Alle må jobbe. Alle må bidra. Men når du får det til å funke, så er det en drøm egentlig. Altså. Og det har vi her.